Ok, da... Det jeg har sett vi kan gjøre, er at vi har en gryte med kaldt vann som skal koke opp. Vi skjærer det. Jeg vet ikke om jeg gjør det rett nå. Men nå får vi bare prøve. Jeg kan ikke gjøre noe annet enn å prøve. Og hvis nok, så skal det være bare til å dra det av når det er ferdig kort. Så går det sånn fint hvis vi kan slippe å skrelle av det selv, liksom. Jeg har aldri gjort dette her før, så det er et forsøk. Men jeg tror det er nødt til å være mango på 30 år, jeg vet ikke. Da setter vi det på kok. Så får vi bare vente oss. Det koker. Tiden er inne. Vi er halvkokt. Se. Skitkult!